Erik og trollet. Kapittel 1. Erik var en 13 år gammel gutt fra Oslo som vanligvis tilbrukte sommerferiene hjemme, spilte dataspill og hang med venner. Men denne sommeren ble ting annerledes. Foreldrene hans hadde bestemt at han skulle tilbringe ferien i bestemøras hjemby, en liten, stille bygd som het Sandnessjøen, langt nord i Norge. Omgitt av fjell, skoger og det dype havet, var det et sted der livet gikk sakte. En kjølig morgen bestemte Erik seg for å utforske skogen bak bestemøras hus. Landsbyboerne pleide å si at skogen var magisk, og at merkelige ting hadde blitt sett der. Erik trodde ikke på det, han mente det bare var en måte å skremme barn på. Da han vandret dypere inn, så han noen som satt på en stein og skrev i en liten notatbok. Det var ikke et menneske. Huden hans var blekere enn ørnespisse, og klærne så ut som om de var laget av treverk. Dette var et troll, men ikke den skumle typen fra eventyrene. Trollet het Thorin. Han var 16 i troller, fortsatt ung for sitt folk. Thorin var annerledes, han hatet ikke mennesker, han var fascinert av dem. I årevis hadde han i hemmelighet observert mennesker på avstand, studert hvordan de levde, snakket og lekte. Men Thorins nysgjerrighet gjorde ham til en outsider blant trollene. De andre ertet ham, kalte ham menneskeelskeren. Derfor tilbrukte han mesteparten av tiden alene, utforskende og skrivende ned alt han lærte. Da Thorin la merke til at Erik stirret, sa han rolig: «Jeg har sett deg før. Du er fra bygda.» Det øyeblikket startet noe ingen av dem hadde forventet. Erik begynte å besøke Thorin hver dag. De delte historier, Erik fortalte om Oslo, fotball og bråkete gater, mens Thorin fortalte om skjulte trollbygder inne i fjellene og de strenge reglene om å unngå mennesker. Men en ettermiddag ble Thorins ansikt alvorlig. «Erik, de andre trollene vet om deg. De mener jeg har forrådt dem. Hvis de fanger meg, blir jeg forvist. For alltid.» Eriks stemme skalv. «Hva vil du gjøre?» Thorin kikket mot fjellene, så lente han seg nærmere. «Jeg har en plan. Men jeg kan ikke fortelle deg her. Møt meg i morgen ved den gamle steinbruen, like før solnedgang.» Og uten et ord til forsvant Thorin inn i skyggene av skogen. Erik sto alene, hjertet banket. Han visste ikke om morgendagen ville bli siste gang han noen gang så vennen sin. Kapittel 2. Neste dag klarte ikke Erik å konsentrere seg om noe. Han så stadig på klokka og ventet på at sola skulle synke lavere på himmelen. Like før solnedgang løp han gjennom bygda, forbi små gårder og inn i skogen, helt til han nådde den gamle steinbrøen. Thorin var allerede der, gående frem og tilbake. Det rolige ansiktet hans så spent ut. «De kommer i natt», sa Thorin lavt. «Trollenes eldste rød. De vil slette minnene dine, så du glemmer at jeg eksisterer.» Eriks øyne ble store. «Slette minnene mine? Men hvorfor?» «Fordi», svarte Thorin,
de mener at mennesker og troll må holdes adskilt. De sier at hvis vi blander oss, vil verdenene våre forandre seg for alltid. Et øyeblikk sto de i stillhet og lyttet til lyden av vannet under broen. Så dro Thorin noe ut av vesken, en liten stein som glødet svakt med blått lys. Dette er en minnerstund. Hvis du beholder den, vil du huske meg, selv om de prøver å ta minnene bort. Men det er en risiko. Jo lenger du bærer den, jo lettere kan trollene spore deg. Erik nølte. Hvis jeg tar den, vil de komme etter meg også? Ja, sa Thorin stille. Men hvis du ikke gjør det, vil du glemme alt vi har delt. Det vil være som om vi aldri møttes. En raslende lyd kom fra trærne. Dype, tunge skritt. Thorin så mot skyggene. De er her. Løp, ropte Thorin. Erik grep steinen, puttet den i lomma og løp så fort han kunne mot bygda. Han kastet et blikk bakover og så Thorin stå vendt mot de mørke skikkelsene som kom ut av skogen. Da Erik endelig nådde bestemøras hus, hamret hjertet hans. Han tok steinen ut av lomma, den glødet fortsatt. Et sted inne i skogen kjempet Thorin for sin plass i en verden som ikke forstod ham. Og Erik visste. Dette var ikke slutten på historien deres.